Hei, hei. Vi forstår ikke et kvekk, for vi i Frankrike igjen. Ikke et kvekk, og så vi på landsbygda, og her forstår de veldig lite engelsk. Ja. Veldig lite. Og så har vi bestilt en pizza. En til? Ja, for vi har spist en til sammen, men den var ganske liten og ikke så veldig mettende, så vi tar en til. Vi tar en til. Og så var det er alltid sånn. Først en, så det en til. Meg og deg, vi var på en liten jakt etter pizza, ikke sant? Pizza-restaurant. Ok, nå ble det litt tull. Nå snakkes vi. Ja, da ha det bra.